young girls talk about pornos. Det var lenge siden det. Øystein Sunde! Falt pladask. Vi kunne svømme en gang, sier jeg. Nå har jeg spilt gitar siden 61. Du får ikke pene fingre, men du får så pene ben. Vet du? Av å stå og sparke ut og være kvikk og rask og ren. Og spille. Da jeg var bare 14 år og slang meg rundt i trærne, da spilte jeg i shadowband med gitar ned på knærne. Vi øvde opp på rommet mitt til naboen, det ble gjerne av. Rett bort i gata bodde en kis vi kalte Myggen. Han spilte Amorada med gitaren på ryggen. Med gitar, buggevarn og denne kunne beste låt. Gitarforsterkeren lagde jeg selv. Skrudde høytaleren av radioen og spikret på ei fjær. Og smalt ihop en kasse som var tung og fæl. Så lånt fatten protesterte når Petteren spilte bass. Det var sjelden vi fikk øve, så vi låt som en dass. Men han som bodde under oss fikk mitt skyld og flass. Så kom Beatles og overtok for Shadows. Du syntes vi var Johan, men da fikk vi alle mot oss. Og ingen hadde brukt for en gitarrist som bare kunne. Så hogg jeg opp for sterken min og fyrte den opp i peisen. Radioen fikk en høytaleren og naboen fikk en sveisen. Satte meg på rommet mitt og øvde som en hest på. Og siden har jeg spilt og spilt og spilt og spilt. Og spilt og spilt og spilt og spilt og spilt og spilt og spilt. Thank you.